Ja, Mathias Enger her nå spilles fint igjennom til Velde. Til Velde kommer alene med keeper. Og går unna, og får satt den, ja, det går i mål! Samuel til Velde. Lange opp på Olland. Vinner og Sakshaug kommer seg gjennom. Skuddmulighet og prøver seg på skuddet. Godt utenfor fra Sakshaug. Gjennom, det er kanskje ikke skjulballa. Det kommer gjennom. Får du slått inn. Kjem på skuddet, og den gikk rett utenfor. Kjem Rosenborg her da. Prøver seg på skuddet, og går rett utenfor. Våland her da. Spiller gjennom til Velde, og til Velde kommer igjen. Og får avsluttet, og den går i mål, og det er 2-0 til Steinkjer. Eller, dommeren har vært opp med hånda. Offside på til Velde her. Ikke heldig klarering, og sirkelflopp for avslutning. Skal vi se om Arnstad får til nå på... Prøver seg på skuddet der, og den går i stanga! Helt rundt. Får den slått inn. Det gjør den. Oi, der mister Tangvik ballen, og Sakshaug får det avsluttet da. Det er veldig. Vender opp. Og drar det, og den... Tangvik rydder opp etter på SM Sakshaug, og spilles gjennom. Åh, der er keeper på tå. Og rydder den elegant. Ingen med inn. Rundes balleren. Der til Velde, og det er skitten, og det er 2-0. Der rydder unna Rosenborg med hele ballen. Du har prøvet seg med et langt innlegg, og den går... Kunne når Morten Vannebo er tilbake på herrebacken, for Ustad har vært solid i dag. Her da, Kvista. Kvista skjøt. Over. Sørkelflå, får du stokka beina. Kjem gjennom. Får slått inn. Sakshaug. Åh, den går strykstanga. Og 88. Tusen takk for at du kom her i kveld. Nypene her da. Skal vi få til en mål på slutten. Og prøve seg. En keeper, Ekle. Der, og det er skitten for Rosenborg! Prøver seg på et skudd, og det går i tvellingeren for en sjanse!